Skiverna 015. 2K5. Faen, nå skulle jeg hatt mobilen på filmøte. Jeg har satt ut på deg. Ja, men lagt ut på Facebook. Ja, men jeg skal... Trekk meg i så fall. Ja, legg ut det på Facebook. Kom igjen. Spis da. 1, 2, 3. Ok. Nei. Har du sånn da? Jo, vent da. Ok, smak. Du må jo ha den i munnen. Du må la den godgjøre seg. Hvis du prøver videoen litt så, han kommer sugen. Ja. Sakte, men... Du er litt så i skinnet. Jeg vet det, men du er litt mer nå. William, det er baus da. William blir litt. Jeg er bort. Litt. Jeg ser på andre gang. Jeg har ikke sånn, du får ikke være i nærheten av meg. Jeg er bort på budsdag. Kan holde ut lengst før de der. Du klarer 10 minutter. De sier at det bare svir en 30. Jeg skjønner ørene mitt. Gå og fuck ut her. Så dere vi kine. Nei, det vil du ikke. Det svir i Hva ørene. skjer med deg, William? Du reagerer jo nesten ikke i det hele tatt. Hva skjer med Henrik? Jeg vil bli... William, han bare setter all fokus over på Henrik, så han slipper det. Henrik, du skal ikke ha deg litt og gå til hodet. Ikke spis. Så du renner på øynene. Ja, vi ser jo også den røde. Åh, my Gud, kommer. Du blir bare verre her. Ja, jeg må bare gå. Ørene. Har du problemer med det her, så anbefales ikke dette. Chili in the psykose. Henrik, kom tilbake. Han har gitt seg, Henrik. Ok, Henrik, slutt å hoppe. Åh, my God. Jeg er glad vi gjorde dette. Dette var en god idé. Dum idé, Henrik, sant? Dette analyserer situasjonen. Nei, æsj. Du er nettopp vasket i denne slukken her. Nei, jeg har tatt det ut. Jeg er vasket, så... Fy faen. Fint. Det gir seg ikke heller. Prøv det faen. Det var jo... Ja, vi ser henne. Det er ikke skryt over at du hadde vondt. Ja, men det var ikke jeg. Han klarer egentlig bare så han skal skryte. Ja, det var det. Nei. Jeg er glad. Jeg kjenner deg. Jeg vet det. Jeg er glad. Altså, det er litt dagen jeg føler deg litt sånn... Det er ikke godt jeg har det inni meg. Jeg følte meg jævla kraftig. Vent der, og se til hva du må gjøre. Det er bare deilig, altså. Det gikk det ikke, ikke? Dette er fantastisk. Jeg gleder meg til å gå på jobb og se om jeg fortsatt er sånn. Det sniker inn i en sånn steileie. Går det fint? Ikke død. Det drypper tvert av meg. Så kommer det gjestene som bare... Kjør litt av den chilien seg. Man må satse ekstra. Han kommer til å legge på seg og spise så mye. Likte den her fortingen, eller? Du må bli sjokken, Henrik. Det får bare være. Spiste William også? Ja. Ja, jeg så han. Hva vil jeg med det? William tar jo på spil. Var det hjertet på rommet? Ja. Skal han isbiter på deg? Isbiter, ja.
Har ikke vi? Oh fuck yourself. Så svetten renner fra. Ja, se her. Se her. Så du? Det er kraftig. Det er bra. Det er masse Guys, can we also finish the other things? The pavilion, for example. Lick that ice Pavilion alone. I don't think. Oh, det var digg. Yes. Så det renner. Nei, du har bare ikke påpekt at han Unnskyld, men hva har han her? Smak på en du. er jeg smart. Ja. Det var gøy da. Er det har man det vondt i kroppen nå? Nei. Det føler meg som en gul. Altså, jeg har ganske bra. Jeg svir jo dobbelt bare når jeg kommer ut igjen. Det er det verste. Jeg går bare veien, så tror jeg Nå blir det da. Ok, nå gjør det ikke vondt lenger. Da kan vi gå, ja. Nu börjar det roa sig ner. Og det svir på huden. Det renner jo sikkert ut av munnen. Det renner på huden. Som en mann. Ja, forstår det. Nei, ikke kom deg vekk fra meg. Det er derfor du faktisk ikke lov til. Ok. Nå tror jeg det går fint. Nei, det går ikke. Det går for spyr. Vi går ut og spiser i morgen. Ja, det skal jeg. Det andre skyldet mitt er jo faen meg. Det sier verre, men ikke lenge. For det gir seg, det må være på. Men jeg tok det bare nå for å få ut.